du er på plass på knutepunktet Oslo S for å sjekke stoa, og hvordan går det? I går når jeg stod, så var det jo 13 innstillinger, og noen innstillinger på avgang og også innstilt i dag. For det mulig å kunne spørre hva den gir i NSB oppgåten som normalt nå i dag. Vi tar i dag en gledesdag for NSB. Vi er i gang igjen når vi kjører på Østfoldbanen, og togene går strålende. Det vil si vi har fulle tog, vi ser at det er mange som har funnet tilbake til toget. Det er vi glad for. Vi elsker å kjøre tog. Dette er det vi glad for, sånn at det er bra for oss nå. Det er en god dag. Det er jo meldt på det.
skulle, for de hadde litt sånn Shining-tema. Ja, ja, ja. Hun har jo holdt på med dette månedsvis, og var på forspill før en fest i går hos en venninne, da, på sminkeforspill. Hun har holdt på i 2 timer med dette her. Og for henne dette årets høydepunkt, altså. Ja. Hun synes det helt fantastisk morsom. Jeg hadde jo en blogg i går om, ja, som ikke en blogg, om at jeg ikke så glad i å klemme ut. Ja. Må bare være ærlig med meg. Men hun har fått alt. Så hun kom hjem med 2 kilo godteri i går. Men for de som mener at det ja til julebok og nei til Halloween, det må bare innse det at dette er kommet for å bli, altså. Ja, har det som egentlig er ut og... Bare få det til å bli litt sånn, litt renere at det ikke sånne voldsett og sånn type ting. Det det ikke med julebok da, heldigvis. Det har aldri vært liksom litt aggressiv julebokfolk. Det skal du ikke si. Litt har vel vært det opp igjennom. Nei, det ja. Julebok det noe som heter. Det skal vi ikke blande inn dette her. Vi skal ikke dra den tilbake. Nei, alle har en fin morgen dagen etter Halloween. I dag det 1. november, og da det bare å si god jul.